Når det så varmt som det I dag, så det bare en ting å gjøre for å kjøle seg ned. Det å gå ut og spise is. Men hjelper det med iskrem egentlig? Antageligvis ikke. Jo da, når du putter noe kaldt I munnen, så har det selvfølgelig en viss avkjølende effekt. Men iskrem, det inneholder kalorier. Og når kroppen forbrenner disse kaloriene, så produserer den varme, og den varmen nuller ut den eventuelt avkjølende effekten denne isen måtte ha. Over tid så blir du faktisk varmere av å spise is. Men hva skal du da gjøre? Svaret egentlig litt ulogisk. For det du må gjøre, det å drikke noe som varmt, for eksempel kaffe eller te, eller en suppe med chili. For dette her ting som får deg til å svette, og når svetten fordamper fra huden, så blir kroppen avkjølt. Men opps, når du svetter, så taper du væske fra kroppen, og I denne varmen her, så det helt avgjørende å erstatte det væsketapet. Så drikk rikelig med vann også. Og kanskje den beste måten å kjøle seg ned på, det å variere mellom litt varm drikke og kald drikke. Og is, det godt uansett.